Hvorfor er det så mye ondt i verden? Eller hvordan kan en god Gud finnes når det er så mye elendighet? Jeg husker jeg en gang sa til en venninne at når jeg ser et hus, så vet jeg at noen må ha bygget det. Når jeg ser et maleri, så vet jeg at noen må ha malt det. Og når jeg ser mennesket, verden og universet så genialt som det er, så vet jeg at det står en skaper bak. Og så sa hun til meg, Thor, når jeg ser lidelse, ondskap, sykdom, så vet jeg at det ikke står en skaper bak. Og det var et genialt svar. Og jeg må innrømme at det ondes problem, det er et godt argument mot Guds eksistens. Men det er også et problem for ateisten. For dersom man tror at ikke det finnes noen Gud, så kan man ikke si at det finnes noe som er universelt ondt og universelt godt. Dette er en erkjennelse som de fleste ateistiske filosofer er enige i. Richard Dawkins, verdens mest kjente ateist, forstår konsekvensen og sier det på denne måten. At om Gud ikke finnes, så er det når alt kommer til alt. Ingen hensikt. Intet ondt. Vi bare mener noe er ondt. Intet godt. Vi bare mener noe er godt. Ingenting annet enn nytteløs likegyldighet. Vi er maskiner som forplanter DNA. Det er den eneste grunnen til hvert levende objekts eksistens. C.S. Lewis, forfatter av Narnia-bøkene, mistet sin mor når han var 10 år. Og fikk en alvorlig skade under første verdenskrig som gjorde at han ble deprimert. Disse to tingene gjorde at han ble en ateist. Han begrunnet sin ateisme med at ikke det kunne finnes en gud når det var så mye ondt i verden. Men så spurte han seg selv, hvor fikk han egentlig det onde ifra? Kunne han virkelig si at det var noen som var universelt ondt? Hans poeng er at dersom han sier at det finnes noe som er universelt ondt, så må han også anerkjenne at det finnes noe som er universelt godt. Og hvis det finnes noe som er universelt godt og ondt, så må han også anerkjenne at det finnes en universell morallov som skiller mellom det gode og det onde. Og hvis han anerkjenner en universell morallov, så må han også anerkjenne en universell morallovgiver. En som har satt standarden for godt og ondt, rett og galt. Og denne morallovgiveren er nettopp den man i teologien kaller Gud. Så Lewis sitt argument mot Gud blir akkurat det som leder han til Gud. Fordi at han forstår at det finnes universelle moralske verdier, så må Gud også finnes. Så det ondes problem er vanskelig, men også noe som kan lede til troen på Gud. At verden er urettferdig, vond og til tider meningsløs, er det ingen tvil om. Men hva om man mister Gud i elendigheten og det onde? Mister man ikke da den eneste mulige løsningen på det ondes problem? Astrid, en fin, liten jente på 9 år, fikk kreft der hun bare hadde noen få måneder igjen å leve. I en av de siste samtalene med moren, så ser hun opp på henne fra sykehussengen og sier, «Mamma, mamma, kommer jeg til å møte deg igjen?» Og moren prøver å samle seg og sier, «Ja, Astrid, vi møtes igjen i himmel, og der må du vente på meg.» «Er Gud der?» «Ja, det tror jeg.» sier moren. Det er bra, for han er jo rettferdig. Og det som har hendt med meg, det er jo så urettferdig. Han kommer sikkert til å gjøre alt rettferdig. Og så er det en liten pause i samtalen før Astrid plutselig utbryter. Men mamma, tenk om Gud ikke er der da. Tenk om himmel ikke finnes. Da kommer jeg aldri til å se deg igjen, og da kommer alt det urettferdige bare til å forbli urettferdig. Mamma, verden er jo så urettferdig. Om Gud ikke finnes, så blir det onde bare stående. Da får mørket og døden det siste ordet. Da blir reaksjonen sånn som ateisten Susan Blackmore sier til seg selv når hun opplever eller ser en tragedie. Ingenting betyr noe. Alt er tomt og meningsløst. Dette er hvordan verden er. Bli vant til det. Det ondes problem løses ikke. Gud er den eneste løsningen på det ondes problem. At ikke vi er lovet en rettferdig verden, men at vi er lovet en rettferdig Gud. Som en dag vil gjøre ende på døden, mørket og det onde. Og la lyset og livet stå seirende.
Mister man Gud, så mister man løsningen. Finner man Gud, så ligger løsningen foran. Mer om Ondenes problem kommer i neste video. Men sjekk gjerne ut lenkene i beskrivelsen.